over til intervjuebiten. Gruppepresentasjoner. Må vi det? Skummelt. Jeg tenker som så. Dere er jo her for å bli ledere. Vi skal jo lære litt om hvordan det er å lede også. Dere skal jo lede en gruppe. Og noen av dere må opp og presentere gruppa sitt produkt. Det blir ikke hele gruppa opp, det blir lederen. Lederen vil også få ansvaret for å ha kontakten med oss på en del områder. Han vil få ansvar for å sørge for at spørsmålene fra gruppa er på plass til et eventuelt intervju. Så lederen får et ansvar. Og det hver sin gang. Pensum har jeg svart litt på, men det kan være noe annet som dere vil spørre om etterpå. Greit. Neste gang skal vi kjøre team. Teamledelse. En introduksjon på halvtime der. På hva det dreier seg om, og hvor vi ønsker den. Og da skal vi også, og det blir spennende for dere sikkert, vil jeg tro, bli plassert i team. Altså dere blir plassert i delet dere inn. Jeg ønsker at dere kjører prosessen, kanskje med noen dere ikke er vant med å være lag med daglige, slik at man får teamprosessene litt bedre gjennom semesteret, og dere jobber i det teamet hele veien. Vi deler ikke nytt team for hver oppgave. Så der kommer dere nok til å lære mye, på godt og vondt, håper jeg. For det er det som er vanlig. Greit. Tildeling av grupperom kommer også til å gjøre hver onsdag fra 9 til 12 er satt av grupperom til dere. Og da blir Birner og I å gå litt rundt på grupperommet. Og hver gruppe får sitt grupperom. Så vi finner dere der nå. Utdeling av gruppeoppgave kommer til å skje etter den der innledende forelesningen. Så en halvtime forelesning rett på presentasjonen av oppgaven. Og så jobber dere med den gruppa, oppgaven i en halv uke før dere leverer. Veiledningen i gruppa har jeg sagt litt om. Birner, I, Martin Littlewood, Adele Muscat, den uka de forhåpentligvis er. Så vil det også være mulighet på gruppeoppgaven der Martin er involvert og levere på engelsk for dem som ønsker vurdering av noen andre enn oss småpjokkene i den sammenheng. Ok? Kunne vært nyttig. Kunne vært spennende. Tenk på det. Greit. Til neste gang, hvis dere vil være i forkant, og det kan være smart, slipper dere å lese det i etterkant når den dere har en halv uke på å levere. Kapittel 9 i boka. Så da avslutter jeg den delen som går på lufta. Så, og slår av ting og tang. Så tar vi en liten pause nå, en 10 minutter. Diskuterer litt sammen. Så tar vi litt spørsmål. Etter det, sett oss her igjen. Når vi er ferdig med spørsmålet, tar vi fri. Ute i sola. Ok? Takk for nå.